For å sikre optimal lading gjennom sesongen, så anbefaler vi at dere pusser ladekontaktene på roboten og ladekontaktene på ladestasjonen med sandpapir. Mitt tips for et godt klipperesultat er å bytte kniver regelmessig. Det første vi gjør er å starte opp robotgressklipperen. Det gjøres ved å holde på-knappen inne i 3 sekunder. Så taster du inn den koden du har valgt til roboten din. I dette tilfellet har jeg valgt 1, 2, 3 og 4. Og trykker OK da, til slutt. Da er roboten klar til bruk. Om det står parker i displayet, så må vi endre dette til hovedområdet for at roboten skal følge den tidsplanen som du har angitt. Og den endres på følgende måte ved at du trykker mode. Du vil nå se at han står i parker. Da bruker vi piltast opp til hovedområdet og trykker OK. Da vil det stå klar i displayet og roboten er klar for sesongen. Og da er klipperen klar for sesongen. Riktig god sommer! Thank you.